Velkommen til Bård Vatns Biokaller Brawl episode 4, tror jeg. I dag har jeg fått en veldig fin gjest, og jeg har en utrolig spennende ukas organisme. Vi setter i gang! Ukas gjest! Velkommen, Håvard Enstad, min gode gamle venn. Hei, hei. Takk for sist. Ja, takk for sist. Håvard er en veldig god venn av meg fra gamle dager. Faktisk har vi vært kjæreste. Sweethearts. Det var veldig hyggelig. Men det begynner å bli en stund siden. Vi møttes jo da vi spilte to forskjellige ting. Du spilte piano, jeg spilte prostituert. I kabaret. Du var taffel musiker på Chateau Neuf, ja. Back in the days. Og i konsthørnet i dag, så skal vi se om vi får litt grann taffel. Så, Håvard, du bor jo ikke i Norge lenger. Du har jo flyttet vekk fra Norge. Jeg har forlatt Norges land. Hvor bor du hen? Jeg bor i Spania, i Barcelona. I Catalunya. Catalunya, for å være korrekt. Hva gjør du i Barcelona? Der gjør jeg litt diverse. Jeg jobber som akkompagnatør. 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 Si det noe til. Si det fort. Akkompagnatør. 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 Jeg vil så bare si det fort nok så. Akkompagnatør. Akkompagnatør. Jeg vil som akkompagnatør. Ja. Balletska. Balletska. De trenger, for å si det sånn. Akkompagnatør. Akkompagnatør. Ja. Driver med litt folkmusikk, verdensmusikk. Ja, for du har jo en kjempespennende gruppe. Ja. Fortell litt om den. Den heter Barcelona Ethnic Band, og vi spiller folkmusikk fra hele verden. Og nå er vi 6 musikere, fra litt diverse steder, Argentina, Armenia, Spania og Norge. Det er kult. Og han fra Armenia synger faktisk på norsk. Nei! Og gjør det veldig bra. Ja. Nei, så fett! Ja. Det er utrolig kult. Mm. Og altså, har han peilig, han har også lært seg norsk. Nei, han bare kan digge. Sånn som jeg gjorde med Shakira i gamle dager. Ja. Ja. Ligger det noe på SoundCloud, eller? Det gjør det. Ja. Og på Spotify har vi CD-en vår også, så det går noe litt. Check it out! Det skal jeg gjøre! Ja, hva annet skal vi snakke om da? Du kan spørre meg, jeg heter jo komponent musikal. Men Håvard, gjør du noe annet spennende da? Ja, nå har jeg faktisk for litt siden begynt å lage en musikal. Nei! Jo. Fortell om det. Det er en teaterkompani i Barcelona som heter Teatro Calanime, som er drevet av en mexikaner. Og de har gjort en del veldig suksessfulle forestillinger i Barcelona, og nå skal de lage en ny musikal, og jeg skriver musikken. Wow, det er så kult. Det er veldig spennende. Det er en litt mørk komedie hvor det handler om en liten by hvor alle unge folk begår selvmord. Oi, det går jo. Og det er veldig morsomt. Men da var det jo ikke denne landsbyen så lenge. Nei, så det er en kort musikal der. Festlig. Ja. Morsom og kort. Kort og godt. Kort og godt. Fett. Cool. Da snakker vi litt om ukens organisme. Ukens organisme. Har du noen gang smakt, og nå snakker jeg om ekte hjemmelaget ingefærøl? Nei, det har jeg aldri smakt før. La oss prøve. Den er veldig god. Yeah! Jeg skal fortelle deg det. At den her er lagd med en symbiose av gjærsopp og bakterier, som heter ginger beer plant. Kjempepopulær for 300 år siden. Blant de brittiske øyer, spredde seg også til Kanada. Den her lager, i motsetning til veldig mange andre, for eksempel en kombucha som jeg drakk i forrige episode, og forklarte meg i forrige episode, så lager den her ganske mye alkohol. Så det er liksom plusset med den her. Ja. At her får du også moro. Smak og moro. Smak og moro. Og det er bra for magen. Utrolig leskende og deilig da. Ja. Så den er litt farlig. For man brygger dette på 4 dager, med bare litt sukkervann og ingefær og sitron. Så det er veldig easy. Easy alcohol. Fjortisfylla, rett og slett. En gang i uka kan du ta en skikkelig fjortisfylla for 14 kroner. Herlig. Fjorden. Ja. Da er vi ferdig med ukas organisme, og vi har kanskje kommet til det som
det mest spennende segmentet I dagens vår vattens bio kaller Brawl. Og det konsthörnet. Vi har jo gamle Klara her borte, pianoet vårt. Ja. Og du jo utdannet ved Norges Musikkhøyskole. Stemmer. Og du spiller jo, jeg kan jo stikke hva slags helst instrument borti det, og så skjer det artige ting. Men de to instrumentene I gamle dager, det var jo klaver eller piano. Det, ja, det fremdeles. Det det som hovedinstrumentet. Men du jo veldig glad I å spille cello. Veldig glad I å spille cello. Mm. Har du nok en slags formening om hva du har tenkt å vise oss I dag? Kan vi ta en folkedommer fra et eller annet sted? Ja, det synes jeg. Ja. Ja. Wow, cool. Da vi klare. Ha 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 ha